Hva synes du? For det første, utrolig koselig å komme hit. Og for det andre, for en vakker plass. Og for det tredje, utrolig artig. Jeg står på scenen her. Kjempebra. Det jeg tenkte på litt, jeg fikk jo med meg at du har vært mamma. Ja. For ikke så lenge siden. For 10 måneder siden så fikk jeg en nydelig liten gutt. Herlig, han så jeg i stad, og han var nydelig. jeg tenker på, hvordan har du ferdig å turnere noe med babyen, og da, hvordan fungerer det? Du, det fungerer faktisk veldig bra. Han er en snill gutt, en tålmodig gutt og en veldig sosial gutt. Og han er også arrangør og veldig flink til å legge til rette for at han skal kunne få legge seg til leggetiden, som er 7:00. Og da søv han til at mamma er ferdig på jobb og vel, sa det. Så det går så bra. Flotte greier. Det artig. Du jo, ja, vi kan si det som så at kåret litt Norges nye dansebandronning. Du enig i det? Du, for å være helt ærlig, så jeg ikke så veldig opptatt av titler, da. Men det jo veldig trivelig når folk sier det. Så absolutt, for jeg ser på det som noe positivt. Så, det koselig. Jeg har mange ganger, det ikke helt min type musikk, men jeg har mange ganger når jeg har sett på NRK Danseband Swish, da ser jeg alltid Anne Nørstrid. Ja, det koselig det da. Ja. Så du har en høy stjerne i Norge, og du har selgt en del plater også. Du har gitt ut mange, har du det? Jeg har gitt ut 7 plater siden 2004. Så nå driver jeg med en ny plate, og har solgt ca. 170 000 album. Kjempebra, gratulerer. Du har også fått Spellemannspris. Ja, det har jeg fått. I 2007 fikk jeg Spellemannspris, og så har jeg fått 2 gullskor, så jeg jo så stolt at, ja. Ja, det kjempeartig. Hvordan er musikksalget sånn nå med CD-plata versus må du fære rundt og spille for å tjene penger, eller går det greit, eller så? Nei, det klart at CD-salget har jo gått ned betraktelig. Nå det mye nedlastinger, så det klart at det har jo skjedd mye der. I vår sjanger så kan du ikke leve av å selge plater. Du må ut og spille. Ja. Ut til folk og spille. Kjempebra, du skaper kjempebra stemning. Nå begynner Steff Never snart, så vi skal vel kanskje ut og se litt på han. Ja, vet du, jeg gleder meg så til å høre Steff. Han synes jeg utrolig dyktig, både vokalistmessig og helt rå på gitar. Hva synes du om årets festival? Kjempe. Det må komme kjempestemning og ting på her. Folk er helt vild. Og de som har arrangert dem tror jeg er ganske fornøyd. Var du her i går kveld også? Ja, det var bra i går kveld også. Det var litt dårlig vær, men folk er holdt ut. Så, men i kveld så det blir det høydere, tror jeg. Ja. Det handler jo om dansing eller opplegget, og da tror jeg jeg får samlet litt mer folk også. For noen liker det, og noen liker det andre. Så det, jeg tror det lurt. Jeg tror at det har vært litt av nøkkelen i år. Jeg ser det på folket også. Det alt fra 18 til 90 år nesten. Ja, snakker jeg mye med ungdommer. De kommer nå rett som jeg er borte om, og de er stor fornøyde med at det er både den blandingen vi har nå, både med eldre og litt yngre, som ser det sånn. Og lite tull og bråk, som jeg ikke har forstått. Bare det har mye å si, og de storkoser seg. Første gang du på Ørlandet? Det første gangen. Kjempefint. Kjempefine folk. Hva skal jeg si for noe? Herlig. Gleder du deg til å spille her for det trønderske publikum? Det skal... Jeg har hørt at det trønderske publikum skal være helt enestående, så da får vi jo oppleve det snart. Da. Så, hvis jeg ikke klarer å få liv i dem, så vet jeg ikke.
Det strømmer til med folk hele tiden her. Jeg snakket med Morten Rosenlund I stad, og han sa at det var tilstrømming av folk, og det blir ganske mye folk. Jeg tror det var cirka 1000 her I går, og da satser vi på 1500 I dag. Fortell litt om deg selv. Hvordan musikk spiller du? Trønderrock? Nei, jeg spiller countrymusikk da. Mer moderne countrymusikk, får jeg vel kalle det sånn. Og da Brad Paisley-type, den gata der. Det jeg kom til å tenke på, sånn, jeg vet at du har også vært med I, på Spellemannsprisen. Har blitt nominert to ganger for begge studioalbumene jeg har. Så det jeg har kommet ut med har blitt nominert. Så får vi prøve å gjenta det med en trofé neste gang, da får vi se. Ja, klart. Jeg har jobbet I platebransjen I mange år selv, hatt platebutikk, og jeg vet jo hvordan det her har endt for CD-salg og sånne ting. Hvordan måte det for dere å ferre rundt? Det bare å spille, eller? Nei, altså, det virker som platemarkedet og publikum to forskjellige ting. Så jeg husker når TV-reklame og alt sånt var på TV-en og sånt, men det vanskelig å få folk til å komme, fordi de har ikke noe forhold til deg som live-artist. Men plata var bra, men, så du må nesten på en måte ut og overbevise publikum. Da. Så det har jo tatt noen år, men det har begynt å løsne skikkelig det siste året I hvert fall, for min del. Både Vi har med en av arrangørene, Tore Sem. Og Tore, gratulerer med veldig arrangement. Vi har vært her I dag og kikket, og det ser veldig bra ut. Ja, takk skal du ha, Espen. Håper at alle like enige, og jeg tror faktisk at vi har fått det I gangen der. Litt forskjellige formeninger på oppstarten I forbindelse med at man blandet country og dansebank. Hva føler du rundt det etter andre dagen her nå, eller tredje dagen faktisk? Ja, tredje dagen. Nei, jeg tror vi har truffet, jeg. Vi sleit litt med definisjonen til dere rutsen, og vi fant ikke rutsmiljøet. Men når vi fikk ganske mange egentlig tilbakemeldinger på at dans skulle være litt mer attraktivt for gjestene som vi hadde på de to første, så snudde vi, og det ser ut som det var napp første forsøk det, altså. Vi har snakket litt med gjestene her, og de virker veldig fornøyd med de nye satsingene. Og det klart, med dansegulv foran scenen, så gir det godt signal til at her skal man danse og ha det artig, og det virker som folk har det virkelig artig. Ja, du kan nesten bli religiøs for det at nå det artig ut på her, så det artig å stå og se på. Det artig å stå og veste at du har vært med og fått dette sammen med masse, masse flinke frivillige her. Og nå svinger det ut på her, altså. Skikkelig artig. Og beliggenheten her på Østerått jo helt fantastisk. Vi snakket jo med Anne Nørstis da, og hun sa jo det var helt magisk nesten å være her så. Ja, du kan jo bli religiøst og minner. Det når sola går ned bak scenen der, og norske flagget som en vimpel og grønne bjerke og et rødt stabur, da får du faktisk en følelse av noe stort, altså, og det kjempeflott her. Så vi Steff Never spiller nå som vi hører ut her, og det klart arrangørene fornøyd, så vi håper selvfølgelig festivalen neste år også. Har det vært nok besøkende, blir det festivalen neste år? Ja, vi har faktisk fryktelig gode tal, eller fryktelig feil, men vi har gode tal, så vi fornøyd. Om det blir neste år, det vi flere som skal være med å diskutere, men ja, det flere som skal diskutere det. Jeg synes både plassen og potensialet kjempebra, og det viktig for Ørlandet. Nå Ørlandsdagene bort, og jeg synes det viktig at vi har en festival på Ørlandet som markerer Ørlandet, og å ha den på Østerått gjør fantastisk. Ja, jeg bare enig med deg. Og vi ser jo potensialet, og vi ser at gjestene våre kommer fra et større og større område, og som du sier, tilbakemeldingene god, og ja, hvorfor skal den stoppe nå da? Ørland trenger det her.